Hei, jeg er Ole André Hagen, forvalter i bærekraftsfondet First Impact. IEA er i vinden denne uken etter at de ga ut en ny rapport som nå overraskende gir en kalddusj til oljeselskaper og politikere som tror vi fortsatt trenger å utvikle nye olje- og gassfelt. Samtidig så viser vi til meget gode vekstutsikter for selskaper som bidrar til det grønne skiftet. Før vi går nærmere inn på denne rapporten, så ønsker jeg å gå gjennom en annen rapport som IEA gikk gjennom litt tidligere i mai. IEA kom ut tidligere i mai med nye estimater for veksten i investeringer i fornybare investeringer. IEA har vært beryktet for sine ekstremt dårlige evne til å lage estimater for nettopp fornybar energi. Og hvis vi ser på figuren her til høyre, så ser vi hvordan IEA har ganske så horisontale forventninger til hva investeringsnivået vil være for sol- og vindenergi i årene som kommer. Det vil si, de har ikke bygd inn noe som helst vekst i sine antakelser. Og det vi også ser er at de horisontale linjene har økt hvert eneste år. Ser vi hvordan ting endte i 2020, så var faktisk investeringsnivået da hele 45% høyere enn det IEA trodde nivået ville være tilbake inn i 2019. Og ser vi da estimatet for 2021, så har de også økt dette her nå med hele 40%. Det betyr nå at 2021 vil være høyere enn det nivået IEA trodde man ville ha i 2040, for 2 år siden. Det nye estimatet for 2023 for eksempel er nå på høyde med fjorårets estimat for 2040. Så faktisk det som skjer om 2 år er noe som IEA tidligere trodde det ville ta 20 år å komme til. Men siden IEA er så dårlig til å gjøre disse estimatene, hvorfor hører vi egentlig på de da? Og for å forstå det så tror jeg vi skal se litt på bakgrunnen til IEA. IEA det ble grunnlagt tilbake i 1974 av OECD-landene for å koordinere en kollektiv respons på forstyrrelse i tilbudet av olje. Og det kom jo da som en konsekvens av oljeprissjokket i 1973 og 1974. Utgangspunktet var da å fremme en sikker og billig tilgang til olje, men etter hvert så har IEA også økt fokus på andre energikilder som gass, kull og fornybar energi. IEA er i dag en organisasjon som gir myndighetene råd til politikk knyttet til det å sikre billig og sikker tilgang til energi. Og det har vært nå i de siste årene et økende fokus på bærekraft. Siden land som nå representerer 75% av de globale utslippene av CO2 har vedtatt å slutte å bruke fossile brennstoffer innen 2050, så mener mange at det også nå var på tide at IEA også sjekker om er det mulig å nå målene om netto nullutslipp i 2050? Hvordan kan man i så fall nå disse målene? Og hva vil være implikasjonene av en måloppnåelse? Dette er viktige spørsmål også for fondet First Impact. Vi ønsker å investere i selskapene som bidrar til overgangen til en mer bærekraftig verden, da vi mener at disse selskapene har de beste forutsetningene til å oppleve sterk vekst og god lønnsomhet i årene som kommer. Og i går, 18. mai, så kom IEA med rapporten som gir da, jeg vil si, sjokkbølger i oljeverdenen og skisserer nye, kraftige vekstområder. Rapporten den heter Net Zero by 2050, og den sier da på engelsk A Roadmap for the Global Energy Sector. Og det IEA-analysene viser er at det faktisk er mulig å oppnå netto nullutslipp innen 2050. IEA poengterer at måloppnåelse vil være veldig utfordrende og kreve store investeringer, men samtidig så ser de også at man vil kunne skape 14 millioner nye arbeidsplasser, vil skape en høyere økonomisk vekst enn i business as usual-scenariet, og i tillegg så nevner man at man vil spare 2 millioner liv årlig allerede fra 2030 som følge av lavere luftforurensning. Men hvordan kommer man der? Denne figuren her viser noen av de tiltakene som må være på plass for at vi kan bevege oss til et netto nullutslippssamfunn innen 2050. Øverst til venstre så ser vi at renewables andel av elektrisitetsgenereringen må øke fra 30% i dag til 60% i 2030 og nærmere 90% i 2050. Og renewables-andelen i 2020 inkluderer mer enn bare vind og sol, for vind og sol utgjør i underkant av 10% i dag. Neste figuren til venstre er jo andelen av boliger, som er det IEA kaller net carbon ready bygninger. Og andelen av bygninger som er zero carbon ready i dag er på under 1%, og den venter IEA, eller ønsker IEA, må være på 25% innen 2030,
og over 85% i 2050, hvis vi skal kunne nå disse 2050-målene om netto null. Ser vi på varmepumper, som et annet viktig tema også i First Impact, vi har investert i to selskaper som arbeider med det, så forventer man også her en kraftig vekst fra 108 millioner enheter i 2020 til mer enn 600 millioner enheter innen 2030 og 1800 millioner enheter i 2050. Øverst til høyre så ser vi elektriske biler som i dag utgjør praktisk talt 0% av den installerte base av biler som ruller rundt på veiene i verden i dag. Og den vil øke da til 22% innen 2030 og 84% i 2050. Og blant annet nevner IEA i rapporten at man fra 2035 må forby videre salg av bensin- og dieselbiler. Og de legger da det til grunn i sine forutsetninger fremover. Nederst til høyre så ser vi også antagelser rundt carbon capture og hydrogen. Og det vi ser at de også her har en god kraftig vekst. Men at antagelsen her nok noe lavere enn det man har sett i andre lignende type scenarier for hvordan man kan nå netto null innen 2050. Hvis vi ser innenfor fornybar energi spesifikt, så ser vi at IEA her allerede innen 2030 antar en firedobling av de volumene som vi så i 2020. Og som vi husker, 2020 var jo da 45% høyere enn det estimatet som de trodde tilbake igjen i 2019. Elektriske biler også forventer IEA skal øke med 18 ganger fra 2020 til 2030. Ser vi på investeringen for ren energi, så forventer IEA at den skal øke med 3 ganger, med da kraftig oppgradering av elektriske strømnetter rundt omkring i verden. Vi må få på plass en offentlig ladestruktur som da må øke for elbiler, som må øke fra 1 million punkter i dag til mer enn 40 millioner punkter innen 2030. Og vi vil også kunne se en økning i batteriproduksjonen knyttet til elektriske biler fra 160 gigawatt-timer i året nå til 6600 gigawatt-timer i året i 2030. Ser vi på porteføljen til First Impact, så 58% av fondene investert i dag i det jeg vil kalle IEA-temaer. Her i denne figuren her viste de lyst grått, spesifikt da fornybar energi som utgjør 50% av fondene, elektrisk infrastruktur som utgjør 13% av fondet, smarte byer, det jo her du blant annet finner varmepumper, LED-belysning og så videre, utgjør 25% av fondet, og elektriske transportløsninger som utgjør 5% av fondet. Hvis vi ser på noen av taperne til denne omleggingen her, så jo olje, gass og kullmarkedene helt klart det. Og IEA sier jo eksplisitt i rapporten at netto null betyr kraftig reduksjon i bruk av kull, olje og gass i årene som kommer. De antar da at oljeproduksjonen vil falle med 75% innen 2050, og med hele 82% for noen OPEC-landene. Og naturgass, det forventer de vil falle med 55% innen 2050. Og den mest overraskende eksplisitte kommentaren her jo at det haster, og vi trenger faktisk ingen nye oljefelt sanksjonert, ingen nye gassfelt sanksjonert fra og med 2021. En del norske politikere har jo fått voksenopplæring av Equinor og andre oljeinteresser, og de har ofte brukt IEA som referanse til argumenter som at fortsatt utbygging av oljefelt i tråd med Parisavtalen, da produksjonen av norsk sokkel uten nye felt vil falle raskere enn den implisitte etterspørselen som IEA tidligere har skissert vil komme og vil være der i 2040 og så videre. Men IEA, de har som sagt hele tiden bomma på fornybar energi. De har ikke sett at fornybar energi blitt så billig og så konkurransekraftig mot naturgass, at det nå halv pris versus naturgass. Det faktisk billigere å bygge ut fornybar energi enn å drifte et naturgasskraftverk en del steder i verden. Og da det helt klart at da går naturgasskraftverk konkurs, og da går kull konkurs. Og nå det kull som først går konkurs, men naturgass neste linje her. Og det andre som heller ikke IEA har lagt til grunn jo i den grad at politikere rundt omkring i verden, som nå representerer 75% av utslippene, har sagt at de skal slutte med utslipp. Og da vil jo etterspørselen etter fossile brennstoffer også falle kraftig. Det IEA sier nå eksplisitt at ikke vi trenger mer olje og gass og utbygging av den type felt hvis vi skal kunne nå målene om netto null innen 2050.
Bygger man ut av nye oljefelt i dag, så sier man implisitt at ikke vi tror verden vil nå målet om netto null innen 2050, og at klimakampen er tapt. Og det er mulig at det kan være en riktig konklusjon, men da bør i hvert fall i så fall de som står for den konklusjonen, som for eksempel eventuelt den norske regjeringen, og da legge frem dette budskapet neste klimatoppmøte, og redegjøre da for sine analyser og konklusjoner knyttet til dette. Vi tenkte her å se litt videre på IEA sine analyser knyttet til veien mot netto null og hvordan analysen er rundt oljemarkedet og oljepriser og gasspriser her. Ser vi fra rapporten til IEA her nå, så sier de at fornybar energi koster nå halvparten av fossil energi. De opererer nå med en totalkostnad for naturgass på 70-100 dollar per megawattime i Europa og USA, og det er omtrent dobbelt så dyrt da som solenergi og vindenergi på land. Men sol- og vindenergi vil fortsette å bli billigere med lærekurveeffekter og teknologiutvikling, så vil moden naturgassteknologi og karbonskatte gjøre at naturgass blir mer og mer konkurranseulempet. Og i 2030 mener IEA at naturgass i Europa vil være 3-5 ganger dyrere enn sol- og vindenergi. IEA anslår da også veldig lave priser for olje og naturgass fremover, og det tross antagelsen om ingen nye oljefelt og gassfelt fra 2021. Så tross mindre og mindre tilbud av olje og gass fremover, så faller tydeligvis ikke tilbudet raskere enn etterspørselen, og det vil være da et vedvarende press på olje- og gasspriser, er i hvert fall det IEA legger til grunn her. Så de antar fra 2030 en oljepris på 35 dollar fatet, og den skal falle ned mot 24 dollar fatet i 2050, mens man innenfor gasspriser i EU antar en gasspris på 3,8 dollar per MMBTU i 2030, og at den vil være forholdsvis flat, litt synkende, fram til 2050. Ser vi Equinor her, så er det litt interessant å lese 4Q-rapporten for 2020. De er nok på en annen prisingsplanet her. For det de antar er jo at oljeprisene skal være 65 dollar fatet, og at den skal øke ytterligere fram mot 2030, som de her skriver helt eksplisitt. Og det de også sier er at på gasspriser så forventer de 6,5 dollar per MMBTU i 2030, og her kommer de ganske overraskende og tror at den faktisk skal øke, for de begynner å snakke om noe som er the next LNG investment cycle. Og de forventer da at faktisk gassprisen må øke ytterligere for å insentivere en ny utbygging av LNG-infrastruktur. Og de som kanskje husker den gamle er at den utbyggingen av den gamle LNG-infrastrukturen var ikke spesielt lønnsom, og det nye blir en neppe. Og vi vet jo at Equinor er ekstremt flinke til å tape penger i utlandet, og vi ser hvilken kommersiell forståelse som ligger til grunn bak en del av de beslutningene det selskapet gjør. De er veldig overraskende konklusjoner og antagelser de legger til grunn. Ser vi antagelsene Equinor legger til grunn basert på historiske priser, så ser vi også at 65 dollar oljepris, selv om det akkurat nå i de siste ukene og månedene så virker som en mer rasjonell antagelse, så ser vi at i snitt så er det sjelden at årssnittet har vært over 65 dollar. Og det har vært en periode hvor ikke elbiler har vært konkurransedyktige, og hvis vi ser på naturgass, så har det også vært en periode hvor naturgass har vært den mest kostnadseffektive måten å bygge ut elektrisitet på. Snittprisen for oljepris siden 2015 er faktisk på 55 dollar, og sånn sett er det å legge til grunn 65 dollar oljepris fremover ikke en konservativ antakelse, mener jeg. Ser vi på gasspris, så bruker de jo 6,5 dollar per MMBTU, og hvis vi ser på de realiserte gassprisene til Equinor de siste årene her, så ser vi at de har jo ikke realisert 6,5 dollar det eneste periode de siste årene her. Så igjen en veldig overraskende bruk av priser. Og disse prisene har jo selvsagt ganske stor betydning når man skal vurdere hvorvidt man skal bygge ut et oljefelt eller gassfelt eller ikke. Hvis vi tar i bruk NOAKA, så er det en av de større feltene som er i pipeline nå for oljeselskapene, og det er jo Aker BP som ønsker å rulle ut dette prosjektet her, mens Equinor her faktisk har vært ganske forsiktige og skeptiske til dette prosjektet. Ser vi den samfunnsmessige avkastningen, altså det vil si avkastning hvis vi holder all skatt utenfor, så ser vi at hvis vi bruker Equinors antagelser om 60 dollar eller høyere oljepris, og en gasspris på 6,5 dollar per MMBTU, så ser vi at det har en nåverdi på 2 milliarder dollar eller mer, og sånn sett er det et lønnsomt prosjekt for samfunnet. Hvis vi derimot legger til grunn
prisene som IEA bruker på $35 per fat olje og 3,8 dollar per MMBTU i gasspris, så ser vi derimot at det her er et enormt tapsprosjekt for samfunnet med en nåverdi på nesten et tap på 2 milliarder dollar. Så man går fra en 2 milliarder lønnsomhet til en 2 milliarder tap. Og det dette viser er hvor ekstremt viktig det er, hvilke prisingsbane, hvilke råvarepriser man legger til grunn i perioden fremover. Og det å bruke historiske priser i en periode hvor naturgass var den billigste energibæreren og billigste måten å bygge ut elektrisitet på, og bruke fra en periode hvor elektriske biler ikke eksisterte, altså det kostet i 2010 nesten dobbelt så mye å bygge ut et batteri til en Tesla X som det kostet å kjøpe en BMW X5 i USA. Så i 2010, altså 10 år siden, så var det ikke noe konkurranse for hverken olje eller gass, mens derimot i dag så er det blitt dyrest når det gjelder naturgass. Og bensinbiler, dieselbiler, begynner snart også å bli dyrere enn elbiler. Hvis vi derimot ser på hvordan ting ser ut for oljeselskapene, så viser vi her at faktisk for oljeselskapet med et normalt skattesystem, så vil det heller ikke være lønnsomt å bygge ut med $35 oljepris og $3,8 gasspris. Mens det nye midlertidige systemet, som vi ser på figuren nederst her, viser at her vil faktisk nåverdien være 286 millioner dollar i det scenariet her. Så det viser at det midlertidige systemet er veldig farlig for politikerne. Hvis vi støtter oss på oljeselskaper, og de sier at jo, dette er et lønnsomt prosjekt, så må vi vite, er det lønnsomt for samfunnet? Er det lønnsomt for bare oljeselskapet? Og det nye systemet her gir en asymmetri som er litt skummel. Hvis vi oppsummerer her nå, så må vi si at IEA-rapporten den viser at netto null er mulig, og det krever da en massiv utbygging av rene energiteknologier. Det vil kreve da at man øker sol og vind med 4 ganger innen 2030, og at all elektrisitet vil være netto null innen 2040. Det vil si at ingen biler med forbrenningsmotor blir solgt etter 2035, og bruk av varmepumper og bedre isolering øker kraftig i årene som kommer. First Impact, vi har en fremtidsrettet portefølje med blant annet selskaper som er godt posisjonert til å oppleve god vekst og lønnsomhet ved å bidra da til det grønne skiftet.